Thor har fått seg ny bilstereo og fornøyd med den gode lyden. Så jeg ikke, altså. Prøv å ta liv av meg, eller? Nei, jeg så deg. Beklager. Gikk det bra, eller? Om det gikk bra? Jeg jo livet, da! Ja. Jeg så deg ikke. Du må ha vært i døvevinkelen. Jeg må begynne å gå med oransje topplyd, da. For å komme unna. Hæ? Jeg beklager. Du lade opp kroppen for å bli sett. Fy faen! Hva er verdt det, bare? Fy faen! Hæ? Full pinne bakover, hæ? Jeg visste ikke at det gikk an å rygge så fort, ja. Hei, Thor. Du sneier den altså, leggen min. Men det er så vidt jeg greier å hoppe unna. Ja, men da gjorde jeg sikkert ikke det med vilje. Nei, men det var like før det ikke var noen Richard Ronglin, for å si det sånn. Nei, huff, det høres da veldig dramatisk ut, da. Ja, dramatisk, ja. Det er bare fornavnet. Nei. Mange ville gjort et mye større nummer ut av noe sånt, men man får bare tilgi. Man må bare være romslig og tilgi. Man har jo andre ting å tenke på, ikke sant?